tomt. Hun er her ikke mer. Hvor gikk hun hen, Torvald? Jeg vet ikke. Og hvorledes står det forresten til med dem, Gregers Vegle? Mitt kaller ei at svare kun at spørge. Jeg hører forresten at deres sønn Osvold har pådratt seg en lei sykdom i Tyskland, fru Alving. Ja, han har spilt profesjonell fotball der i 2 sesonger nå. Jeg venter ham hjem hver tid som helst. Fru Alving, unge herr Osvold er kommet hjem. Velkommen hjem, min sønn. Gegine, gi Osvold et glass champagne. Nei takk. Ikke champagne en sådan stund. Gi meg soloen, mor. Hva er det der som feiler deg, min sønn? Legen sier at den sykdom jeg har fått, den sitter her inne. Legen kalte det en slags bløthet i hjernen. Men hvorledes gikk det til? Jeg støtte sammen med Beckenbauer. Hvor traff du så denne Becken? Nei, Beckenbauer, mor. Er det han som kalles Galilegen? Nei, mor, keiseren. Han kalles keiseren. Ja, ja, keiser og Galileg. Det er et fedd for meg. Bekk fra luften, bekk fra bunnen. Stangedes i samme stunden. Per da, men Osvold, hvordan kunne du? Husker du ikke hva din gamle trener Terje Bogen sa? Gå utenom, sa Bogen. Om jeg takler eller takles, like fullt så skal der vakles. Hør, hør på denne, dere. Hva dere synes, altså. Det bodde en underlig gråsprengt en på den ytterste nøkne ø. Han gjorde visst intet menneske men, hverken på land eller sjø. Men Torvald, det går jo ikke. Han bodde jo ikke på noen ø. Dessuten er han fotballdommer, ikke roer. Ja, så sannelig. Du har rett. Jeg skal gå ut og gjøre det om med en gang. Hva er det Torvald bedriver med? Han skriver på en tale til ærefordommer Stockmann som skal gå av med pensjon. Mor, vi går inn i blomsterværelse og trikser litt. Kom, Regine. Hvem var det? Det var byggmester Solnes. Han er en gjenganger her i huset. Han driver og bygger ny tribune på stadion, rett ved her. Den kjente fotballspilleren. Nei, det er hans bror, det er kretsmester Solnes. Per, du lyver. Nei, jeg gjør ei. Nå, så bann på det, sant? Ikke faen! Nå tror jeg at jeg har det. Altså diktet. Det sto en underlig svartkledd en, ytterst på høyre ving. Han pådro seg vrede i hytt og vær, særlig fra nordre sving. Til spillerne hadde han skjent som ord, som en fader til sine børn. Men nå har han endelig lagt kortene ned og reist hjem til Horten og Øren. Bravo! Bravo! Å Gud, annen omgang har begynt. Hvor er krystallapparatet? Hva er det da som skjer? Min egen lille Lerkendal. Hvorfor denne opphisselse? Vår egen Hedda Gable spiller kamp i dag. Hun spiller på fruen timmerlagret til Rosmusborg ballklubb. Hun er lagets beste hodespiller, og Torvald krever selvsagt en ideale skår. Hysj! Hysj! Det blir mål! Det blir mål! Hedda Gable? Nei, hun Hedda ikke! Hun søt! Men ble det da den ideale skåring? Nei, nei. Det ble selvmål. Gud, seg forbarme! Slikt noe gjør man da ikke. Det går en nemesis gjennom livet. Nei, det er bare meg. Nora, du er tilbake. Hvor gikk du? Jeg gikk til fossen. Til fossen?
Men kjære barn, prøvde du da å ta ditt eget liv? Nei, Røstefossen. Jeg gikk til Frigg. Jeg til Frigg, og fru Inger til Østerås. Østerås? Ja, de spiller i 4. divisjon. Hva er det? Hele øverste tribunetasje på Ullevål stadion har rast sammen, og byggmester Solnes sto på toppen og raste med den. Fast! Gud, seg forbarm! Men helt til toppen kom han, og jeg hører harper i vind. Min byggmester.